Velkommen til en ny sending her ifra Drøbak. Og vet du hva, jeg tror at Gud han skal røre ved ditt liv i kveld. Jeg tror at du som ikke kjenner Gud, du skal få lov å erfare han i kveld. Du skal få en opplevelse av han, bevis på at han lever, på at han er virkelig. På at han er den som har skapt alle ting. Han som har makt til å vekke opp døde. Han som har makt til å gjøre syke friske. Han som har makt til å gjøre alt det gamle nytt og det som ikke er til å bli til noe. Som du kjenner deg som en som ingenting er. Som er fra helt feil familie, har feil bakgrunn, og alt har gått i stykker for deg, så tror jeg at du skal få lov å kjenne, at du skal få lov å erfare, at du skal få lov å oppleve at Gud, han er den som kan gjøre det som er umulig for mennesker. Han er den som kan gjøre alle ting mulig. Han er den som kan skape noe ut av ingenting. Ut av ingenting. Så om du kjenner deg som ingenting, at du har ingenting, så kan Gud gjøre noe med ditt liv. Han kan gjøre noe i ditt liv. Fordi du er skapt med en hensikt. Gud, han hadde deg i tankene før du ble til. Og du er skapt i kjærlighet, av kjærlighet og for kjærlighet. Gud, han ønsker å møte deg i kveld. Han ønsker å møte deg som aldri har fått møte han før. Han ønsker å møte og hjelpe deg som en gang, ikke en gang, tror at han finnes. Han ønsker å stadfeste sitt ord for deg. Han ønsker å røre ved deg, røre ved ditt liv i kveld. Han ønsker å bevise seg levende for deg at han er oppstanden. Ikke bare at han er oppstanden, men at han er oppstandelsen. Og han er livet. Og han er veien til Gud. Han er veien til seier. Han er veien til helse. Han er veien til fred, til framgang. Han er veien ut av elendighet og inn i herlighet. Det dreier seg om Jesus. Og det finnes bare Bibelen, Guds ord, som vi skal lese fra i kveld. I Bibelen så står det om at det finnes ikke noe annet navn gitt blant mennesker under himmelen som en kan bli frelst ved. Det er altså ett navn som frelser. Det er ett navn som leger. Det er ett navn som gjenoppretter. Og hvilket navn er det? Jo, det er navnet Jesus. I hans navn så er det kraft til helse. I hans navn så er det kraft til frelse. Og i hans navn så er alle ting mulig. Ved hans navn, for hans navn skal hvert kne bøye seg. Hvert kne skal bøye seg i kveld for Jesu navn. Enhver sykdom må bøye seg i kveld. Enhver synd må bøye seg for Jesu navn i kveld. Enhver angst, forvirring, løgn, depresjon, falske doktriner må bøye seg for Jesu navn i kveld. Enhver løgn som sitter i ditt liv må bøye seg for Jesu navn i kveld. Enhver forvirring i ditt liv. Enhver tanke som ikke stemmer overens med Guds ord. Må bøye seg for Jesu navn i kveld. Det står at hver tunge skal bekjenne at Jesus er Herre. Skal vi ta og gjøre det sammen? Du som sitter og ser på. Alle sammen så sier vi, Jesus, du er Herre. Jesus, skal vi si det? Jesus, gjenta etter meg. Jesus, du er Herre i mitt liv. Jesus, jeg gjør deg til Herre i mitt liv. Jesus, du er Herre i Norge. Jesus, du er Herre i mitt land. Kan du nevne ditt land? Jesus, du er Herre i mitt land. Jesus, du er Herre. Du er Herre over alle mine vanskeligheter. Jesus, du er Herre over alle mine situasjoner. Jesus, du er Herre over min økonomi. Jesus, du er Herre over min fremtid. Jesus, du er Herrenes Herre. Og du er kongenes konge. Amen. Kan du si amen? Takk, Jesus. Tusen, tusen takk, Jesus. For at du var, skal vi takke han litt. Tusen takk, Jesus, for at du var villig til å dø på et kors for meg. Tusen takk for at du ga ditt blod for at vi skulle ha helse, vi skulle ha fred, vi skulle ha liv i ditt navn. Tusen takk, Jesus, for at du gjør det umulige mulig.
Takk, Jesus, for at du er her for å røre ved folk i kveld. Takk for at du er her for å røre ved meg i kveld, Jesus. Takk for at du er her for å røre ved de som sitter og ser på i kveld. Amen. For han så er alle ting mulig. Da er det ingenting som er utelatt. For Gud så er alt mulig. Alt er mulig for Gud. Med han så er alle ting mulig. Det er ingenting som er for vanskelig for han. Det er ingenting som er umulig for han. Det er ingenting som er for lite til at han bryr seg om det. Det er ingenting som er for stort til at han ikke kan ordne opp i det. Om det er været som er problemet, så kan Gud forandre været. Om det er noen som er døde, så kan Gud vekke opp døde. Uansett hva behovet er, vi har en Gud som har makt. Vi har en Gud som er i stand til å gjøre mer enn alt, sier Paulus. Langt utover det vi ber eller forstår. Langt utover det du ber eller forstår. Langt utover det jeg ber eller forstår. Gud, jeg ber om at du skal stadfeste ditt ord her i kveld. Jeg slo opp bibelen min i det jeg satte meg ned her. Og det står, kommer jeg opp på 2. krønikebok 5, kapittel 13. Da vil jeg oppfordre deg som har en bibel til å åpne din bibel og finne fram det stedet. Stryke under det Jesu navn, for det er nøkkelen til framgang. Det er nøkkelen til alt det vi ønsker oss. Det er nøkkelen til en relasjon med Gud, kjenne Gud. Uansett hva vi lengter etter, uansett hva vi ønsker oss, det som står her, det er nøkkelen. Det er nøkkelen til ditt liv. Jesus sier at djevelen kom bare for å stjele, myrde og ødelegge. Stjele, myrde og ødelegge, det er derfor han er der. Men jeg, sier Jesus, jeg er kommet for dere, for at du skal ha liv og ha det i overflod. Og her er nøkkelen til det livet og det overflodslivet som Gud han har for deg i kveld. Som Gud har for deg fremover. Fordi han ønsker gode ting for deg. Han ønsker det beste for deg. Han ønsker at du skal leve, du som ikke lever. Du som ikke lever, han vil at du skal leve i kveld. Han ønsker at du skal stå opp i kveld og stråle. Amen. Vi vil ha det, sant? Vi vil ha det livet. Vi vil ha det livet som står beskrevet i Bibelen. Det livet som Jesus levde. Vi vil ikke ha noe halvveis. Vi er enige om det. Vi vil ikke ha noe halvveis. Vi vil ha det helt. Vi vil ha det fullt og helt. Vi vil ikke bare ha det som vi hører om at andre har opplevd og erfart med Gud. Vi vil ha alt det som Guds ord sier. Vi vil ha hver bit av det. Romerne 8,32, han som ikke sparte sin egen sønn, men ga han for oss alle på et kors. Hvordan skulle han kunne annet enn å gi oss, gi deg og meg, alle ting med han? Alle ting ønsker han å gi deg sammen med seg selv. Gud, han som har skapt alle ting, han som elsker deg fra evigheten, han, vet du, han holdt ikke tilbake det mest kjære og det mest dyrebare han hadde å eide. Han holdt ikke igjen. Han ga det mest verdifulle han hadde. Han ga sin sønn. Han ga sitt liv. Han ga det han elsket mest. Det han elsker mest for deg. Og så sier Romerne 8,32, hvordan skulle han kunne annet enn å gi oss alle ting, gi deg alle ting med han? Og det er min bønn for deg at du skal få erfare alle ting. At du skal få oppleve det i kveld. At du skal få oppleve det fremover. Jeg vil bare oppfordre deg til å forvente mer. Tenke større. Det er så viktig at vi får våre tanker på linje med Guds tanker. At vi drømmer det Gud drømmer om. At vi begynner å forvente det Gud forventer. Amen. Takk, Jesus. Tusen takk, Jesus. Jesus, du er rå. Jesus, du er fantastisk. Og Jesus, du er her i kveld. Og Gud, når han er her, så er hans kraft her. Habakkuk kapittel 3, vers 3 sier at i hans herlighet, derfor er hans kraft gjemt. Nøkkelen til hans kraft, det står også der vi skal lese nå.
2. Korinterbrev 5, kapittel 13. Og du håper du har åpnet opp din Bibel. Åpne opp din Bibel. Så kan det hende at jeg bare sitter og finner på her, vet du. Sjekk det selv, det jeg sier. Om jeg sier noe som ikke stemmer overens med Guds ord, så er det Guds ord du skal høre på. Ok? Det er Guds ord du skal følge. Det er Guds ord du skal bygge på. Ikke på mennesker, men på Gud, først og fremst. Han som skal være i bånd. Guds ord er høyeste autoritet. For det er Guds ord som er framgang. Så la oss lese. 2. Krøniker, kapittel 5, vers 13. De løftet røsten sammen med trompeter og cymbaler. By the way, trompeter må vi ha tilbake i menigheten. Noen som spiller trompet, ta kontakt. Vi trenger trompetspillere i menigheten. Amen. Men det var ikke poenget mitt her nå. De løftet røsten sammen med trompeter og cymbaler og andre musikkinstrumenter, og priste Herren og sa. De priste Herren og sa, for han er god. For han er god. Og hans miskunnhet varer til evig tid. For han er god, og hans miskunnhet varer til evig tid. Og så står det, da ble Herrens hus fylt av en sky. Slik at prestene ikke kunne fortsette tjenesten på grunn av skyen, for Herrens herlighet fylte Guds hus. Amen. Det står at de kunne ikke fortsette å tjene, de måtte bare være sammen med Gud. Tilbringe tid, fellesskap, sammen med Gud. Vet du hva? Når de tilba Gud, så kom Herrens herlighet og begynte å manifestere seg. Og det stilnet dem. Det kom som en sky. Og de kunne ikke lenger gjøre, men bare være. Guds kraft, ja, det rører oss opp. Det får oss til å tale, det får oss til å gjøre. Men Guds herlighet, hans ånd, hans person, hans ansikt, hans navn, han selv, det stilner oss. Det forandrer vårt indre, det gjør noe med oss. Guds kraft, det forandrer. Det kan gjøre oss syke friske. Guds kraft kan du kjenne på kroppen. Guds herlighet, det rører ved det indre mennesket. For oss å elske som han, kommer fred. Så Galaterne 5:22 sier, åndens frukt er kjærlighet, glede, fred, varmhjertighet, overbærenhet, tålmodighet, og så videre. Det er et resultat av å være sammen med han. Av hans manifesterte nærvær. Om det er noe jeg ønsker at du skal få med deg i kveld, så er det hans nærvær, hans herlighet. Ta tid med han. Tilbe han. Bare blikket festet på han. Skal vi ta og si det sammen? Si etter meg. For han er god. Og hans miskunnhet varer til evig tid. Takk, Herre. Kom med din herlighet. I Johannes 14 så står det om noen elsker meg, skal bli elsket. Vi kan slå opp sammen Johannes 14. Hvis du har din Bibel. Den som elsker meg skal bli elsket av min far. Og jeg skal elske ham og åpenbare meg for ham. Amen. Når vi elsker ham, når vi søker ham av hele vårt hjerte. Når han er det vi lever for, når han er det vi ønsker oss, det vi søker, det vi ber om. Når vi setter han først, så står det at han skal elske oss. Og han skal åpenbare seg for oss. Hans herlighet, hans nærvær, hans person vil bli virkelig for oss. Vi vil få lov å erfare at han er lever. Han er den han sier han er. Han er veien, sannheten og livet. Amen. I løpet av programmet så skal vi be for deg som ønsker forbønn. Du kan bare begynne å ringe inn nummeret du finner på skjermen. Send oss en SMS. Mange har gjort det allerede. Så skal vi be for deg i løpet av programmet. Om du ønsker å være en støttepartner med Gospelkanalen, med det arbeidet vi driver med her, så er du også hjertelig velkommen til det. Og det er veldig, veldig verdifullt. Vi er veldig takknemlige til deg som er en støttepartner, deg som er en fastgiver, og til deg som har gitt en engangsgave. Så ring oss gjerne. Nummeret finner du på skjermen. Hvert øyeblikk skal vi få litt musikk, og da har du også muligheten til å ringe inn. Og Herren, vet du, han er her.
Han er her til å gjøre mirakler. Han er her til å gjøre syke friske. Han er her til å ordne opp i alle ting i ditt liv, for han elsker deg. Han elsker deg så ufattelig høyt. Han er glad i deg. Og jeg ber at mens musikken er på, skal han komme med sin herlighet over ditt liv. Jeg ber at du kommer, Herre, med ditt nærvær allerede nå. Kom, Hellige Ånd. Kom, Hellige Ånd. Dyrebare Hellige Ånd. Du skal fylle hver en stue med ditt nærvær, Jesus. Ditt manifesterte nærvær. Ta imot Jesu navn. Amen. Da får vi litt grann musikk. Da vi tilbake, og Guds ord er tilbake. Og Guds ord, vet du, det er det vi trenger. Det er det vi trenger å bygge nasjonen på. Det er det vi trenger å bygge vårt liv på. Det er alt for mange som bygger livet sitt på andre ting. Og det er alt for mange av oss kristne som også bygger livet vårt på andre mennesker. Foran Gud. At vi bygger livet vårt på en menighet eller forsamling før Gud, og det blir feil. For når menigheten og menigheten går på trynet, og det har vi sett eksempler på, om en Guds mann går på trynet, så blir folk dratt med. Hvis livet først er bygget på en menighet eller en forsamling, eller på en person eller en pastor, eller på meg eller noen andre, om vi går på trynet, så går du på trynet også. Og det er viktig at ikke du bygger ditt liv på meg, eller på en menighet først og fremst, eller på en person, men at du er grunnfestet i Guds ord. At du er grunnfestet i Jesus, i samfunnet med Guds sønn Jesus Kristus. At du selv kjenner han. At du selv har fellesskap med han. At du lever med Jesus, at du har et personlig liv med Jesus, at du vet hva skriften sier. Så uansett hva andre finner på, og skulle komme til å synde, eller gjøre feil, eller skuffe, så står du fast, for du kjenner Gud. Du kjenner Guds ord. Det er viktig. Kjente Gud ville si det. Han vil at du skal bygge på han. Han vil at du skal kjenne han. Han ønsker å dra deg nærmere seg selv.
Det er da ting begynner å skje. Det er da vi står i motgang. Det er da det holder. Når vanskeligheter kommer, for de kommer. Det har i hvert fall møtt meg. Jeg tror ikke det er noen som er noe unntak. Vanskeligheter, de kommer. Men i all deres trengsel, så var det ingen trengsel. Fordi han var med. I motgang så er han med. I vanskeligheter, når ting går på tverken og smerten er stor, så er han med. Det er viktig at vi kjenner han. At vi ikke begynner å søke han når tingene går gærent, men at vi begynner å bruke tid med han før. Bruke tiden nå. At vi bygger sterkt, at vi bygger solid, sånn at det holder i motgang, fordi motgang kommer. Vanskeligheter kommer. Da er det viktig at vi kjenner Guds ord, at vi kjenner han. Vi vet hvem vi tror på, vi vet hva vi tror. Så at vi ikke lar oss drive omkring av alt mulig rart. Det blåser fra nord, så driver vi med der, så blåser andre veien, så driver vi dit også. Traff noen nede på bak i brygge i dag. De som holdt på med en skoleoppgave, og de ville ta bilder. Jeg gikk rundt med banneret mitt som står i bakgrunnen her, og de ville ta bilder. Og de syntes det var bra, da, at det var tøft, at jeg turte å gå for det jeg trodde på. Traff en annen også på bussen i dag, og jeg hadde banneret mitt på bussen. Han sa han trodde ikke på det her, men han syntes det var bra at jeg sto for det jeg trodde på. At jeg turte å gå med det. Stå opp for det. Vi trenger å vite hva vi tror på. Vi trenger å være trygge i det, stødige i det. For de fleste, de bare driver rundt og tør, de har ikke noen meninger og ingenting. Ja, nå er de inne og mener det, liksom alle mener det. Ja, nå plutselig så blir de inne og synes det, så alle synes det. Så bare driver hit og dit. Det er viktig at vi vet hvem vi tror på. Vi vet hva Gud sier. Vi vet hva Bibelen sier. At vi står opp for det. Enten det blåser fra høyre eller venstre. At vi holder fast på det. At vi står fast på det. At vi taler det. Enten det er populært eller ikke. Enten folk ler eller folk klapper oss på skulderen og sier at det her er bra. Enten det er medgang eller motgang. Enten vi er mette eller sultne. Enten vi føler som vi går på en rosa sky, for noen ganger er det sånn. Eller om vi føler oss i stor smerte, for noen ganger er det sånn nå. Han er med uansett. Det er viktig at vi vet hvem vi tror på. Det er viktig at vi vet hva vi har. Amen. Gud ønsker å komme med så mye mer av sin kraft. Han ønsker at du skal ha så mye mer av han. Han ønsker å gi deg full pakke. Jesus, så tar jeg bare autoritet over enhver djevels åndsmakt som driver og prøver å surre til det programmet her. Og jeg befaler deg å gå i Jesu navn. Gå i Jesu navn! Amen. Han har ikke noe her å gjøre. Skal vi gå til Daniel? Har du Bibelen, så åpne deg. Daniel, kapittel 10. Et vers jeg tenkte på her om dagen. Vers 10. Skal vi se. Daniel har gjemt seg her nå, men han er her. Han har nok ikke stukket av. Så. Der, vet du. Daniel 10, vers... Nei, 7, vers 10. Kapittel 7. Vi kan begynne i vers 9, faktisk. Jeg så på dette helt til det ble satt troner fram, og den gamle dagen satte seg. Hans klær var hvite som snø, håret på hans hode var som ren ull, hans trone var som flammende av ild. Hans trone var som flammende av ild. Hjulene på den var brennende ild. Hjulene på den var brennende ild. Og så står det i vers 10, en strøm av ild flommet fram og kom ut foran ham. En strøm av ild. En strøm av ild flommet fram og kom ut foran ham. Det strømmet en strøm av ild flommet fram. Flytende ild. Flytende ild som strømmet fram foran ham fra tronen.
flytende ild. En strøm av ild flommet fram. Skal vi ta oss og lese i Apostlenes gjerninger, kapittel 1. Og du vet sikkert hvor jeg vil hen. Apostlenes gjerninger 1. Fire. Og da han var sammen med dem, befalte han dem å ikke forlate Jerusalem, men å vente på Faderens løfte. De ble befalt å vente på Faderens løfte. Det som dere har hørt av meg, og så står det vers 5. For Johannes døpte dere med vann. Johannes dyppet dere ned i vann. Døpte dere i vann. Men dere skal bli døpt med en hellig ånd. Ikke mange dager heretter. Dere skal bli døpt i den hellige ånd, ikke mange dager heretter. Og hvis vi går, du ser jo at når Johannes prater om det, så nevner han, dere skal bli døpt i den hellige ånd. Det står om Jesus skal døpe dere i den hellige ånd, og i ild, snakker han om. Døpt i ild, i ånd og i ild. Og ordet døpe, som du sikkert vet, betyr å dyppe, senke ned. Ordet som kan bli brukt om å drukne et fartøy. Drukne. Du blir fullstendig dyppet ned. Ordet døpt, baptismo, som er gresk, blir brukt om å dyppe tøystykker, eller som skulle farges i farge. Og når de dyppet for eksempel et tøystykke ned i farge, og når de dro tøystykket opp igjen, så hadde tøystykket fått fargen til fargen. Det hadde fått fargens natur. Fordi fargen, det var i tøystykket, og tøystykket var i fargen. Tøystykket så nå ut som fargen, fordi det var døpt i farge. Det luktet som den fargen. Så ut som den fargen. Hadde den fargen, fargens natur. Og her står det om at Gud ønsker å døpe oss. Jesus ønsker å døpe deg og meg som tror. I den hellige ånd og i ild. Han ønsker å ta oss og dyppe oss ned i flytende ild. Guds kraft. Han ønsker å gi oss klær av kraft. Det står i Lukas kapittel 24, 49, så står det at dere skal bli ikledd kraft ifra det høye. Dere skal bli ikledd ild ifra det høye. Gud ønsker å gi oss klær av kraft. Det står om at Gud, han vil være en ring av ild rundt oss, står det. Og han vil selv være herligheten midt i der. Det står om at han vil være en mur av ild rundt deg og meg. Til beskyttelse. Han ønsker å beskytte deg med sin kraft. Han ønsker å gi deg klær av kraft. Han ønsker å dyppe deg i denne floden, denne strømmen som strømmer fram fra tronen. Av flytende ild. Og når han trekker deg opp igjen, ja, da har du fått ildens natur. For ilden er i deg, og du er i ilden. Du begynner å lukte som hans kraft og hans ild. Du smetter smak på samfunnet rundt deg. Du tar imot denne ilden. Og vet du hva? Du kommer til å lukte som hans ild, se ut som hans ild. Det står at han gjør sine engler til ånder, og sine tjenere til en flammende ild. Det står at Gud, han er en fortærende ild, står det. Og han vil gi deg sin natur. Han vil gjøre deg til en flamme av ild. Og hvis du er en flamme av ild, vet du, når du kommer i nær av noe som er tørt, og det er mye tørre folk rundt omkring, vet du hva, da vil de begynne å... De vil få ta imot denne ilden. Om du har en stor flamme og går av gårde, så er det fort at ting tar fyr. Byen du kommer inn i, den tar fyr. Samfunnet du er i, det tar fyr. Du går inn i et hus, og det bare kommer ta fyr. Du kommer inn i en menighet, og du setter fyr på menigheten. Med Guds kraft. Med Guds ild. Gud vil at du skal ta imot hans ild her i kveld. Han ønsker å gi deg mer.
I kapittel 2 så står det i Apostelens gjerninger: da pinsedagen var kommet, var de alle samlet på samme sted, med samstemt sinn, og plutselig kom det en lyd fra himmelen som en stormende, mektig vind, og den fylte hele huset der de satt. Så viste det seg for dem tunger, for dem som av ild, og det satte seg på hver enkelt av dem. Og de ble alle fylt av Den hellige ånd. Og de begynte å tale andre tunger, alt dette som ånden ga dem å tale. Gud ønsker å gi deg nye tunger. Han ønsker å gi deg både nye menneskelige språk, englespråk, koder i ånden, hemmelig språk som du kan tale med din himmelske pappa. Og det kommer som et resultat av Guds ånd. Amen. Det står at når de fikk Guds kraft i Apostelens gjerning i 19, så står det at de profeterte. Når Guds ild kommer, så begynner du å profetere. Amen. Amen. Så Gud, han ønsker å komme tunger som har ild på ditt hode her nå. Du kan få lov til å ta imot. Ta imot i Jesu navn. Ta imot i Jesu navn. Jeg løser ut Guds kraft over ditt liv, over din familie, over ditt hus. Guds kraft, ta imot i Jesu navn. For det regner ild over deg nå. Gud, han dypper deg i sin strøm av flytende ild, og så tar han deg opp. Og da vil du sette ild på de omstendigheter der du befinner deg. Amen. Amen. Og i Apostlenes gjerninger så står det om, i vers 29, så står det at de ber, og så sier de: nå, Herre, se til truslene deres, og gi dine tjenere å tale ditt ord med all frimodighet, i det du rekker ut din hånd til tegn, helbredelser og under, ved din hellige tjener Jesu navn. Og da de hadde bedt, skal stedet, og de var samlet, og de ble alle fylt med Den hellige ånd, og de talte Guds ord med frimodighet. Så om du ønsker å tale Guds ord med frimodighet, så er nøkkelen her: bli fylt av ånden. De ble fylt når de ba. Så jeg vil at du som ser på, du begynner å be nå, så påkaller du han som er Herre. Påkall Jesu navn. Be om å bli fylt av ånden på nytt. Be nå. Bruk dine egne ord. Påkall Gud. Påkall Jesus. Si: Gud, jeg vil ha mer av din ånd. Jeg vil ha mer av din kraft. Gi meg å tale ditt ord med all frimodighet. Og du kan få lov å ta imot det. Du kan få lov å rive det til deg, for det er betalt. Ta det i tro i Jesu navn. Proklamer det. Du kan få lov å reise deg opp, og så kan du ta et profetisk, gjøre sånn en profetisk handling. Du bare tar et skritt forover, og så går du ut i den strømmen av ild, av Guds kraft som han har for deg. Du kan bare strekke hendene opp, og så bare tar du det ned i Jesu navn. Amen. Proklamere det og si: jeg takker deg for det her, Jesus. Takker deg for ilden. Takker deg for kraften. Takk, Jesus, for klær av kraft. Jeg tar imot det her nå. Jeg tror på det her nå. Jeg proklamerer det midt i Jesu navn. Gjør det personlig. Si: det er mitt i Jesu navn. Og så begynner du å handle på at du har fått det. Og så vil du se at det begynner å skje ting der du er. For det er Guds vilje at du skal ha hans kraft. Og du kan få se sånn som i Esekiel 47, og så er det en elv og levende vann som strømmer ifra tempelet. Det er Guds kraft. Det er Guds ånd. Du kan få legge på svøm der. Og du ser om profeten at når han gikk først ut, så var det litt, det var som til anklene. Og det er sånn, da kan du leke litt rundt, vet du. Og så gikk han, og så kom det opp til knærne videre. Og da er det sånn, da kjenner du litt mer at nå står du i vann. Du kjenner at det drar, for det er strøm i vannet. Det påvirker ditt bønneliv. Så står det at profeten gikk videre, og det gikk opp til livet, til hoftene. Vet du hva, da begynner det å bli frukt i ditt liv. Du kjenner at det er framgang. Det multipliseres. Og så står det at han gikk videre, og da var det så høyt at han kunne ikke lenger vade, han måtte svømme. Og det er der vi ønsker å være. Da er det ikke lenger vi, du og jeg, som har elven, men da er det elven som har oss. Da er det den som drar oss dit den vil. Det kan være litt skummelt, for du kjenner at du mister kontrollen. Det er Gud som har kontrollen. Men vet du hva, det er der miraklene skjer. Tegn, under og helbredelser. Amen. Jeg synes det er så gøy å gå rundt med denne plakaten som jeg har trasket rundt i byen en del i dag. Plutselig så jeg ut, jeg står
går bortover på vei til bussen for å komme meg hit i dag, og da passerer jeg, kommer statsministeren gående mot meg og en haug med politikere. Så det var fint, vet du, så å få proklamert litt for dem. De så litt undrende på meg. Amen, la oss be for Norge, la oss be for statsministeren, Stortinget. For, la oss be sammen, for vi velsigner. Vi velsigner regjeringen, vi velsigner dette landet. For vi ber om at du velsigner de som sitter der. For vi ber at de skal få et hjerte som er med deg. Vi ber at du skal gi dem tro på deg, Jesus. Vi ber at du skal gi dem kjærlighet til deg. Vi ber at de skal få kjenne og smake at du er god. Og vi ber om at du får dine mennesker inn på Stortinget, Jesus. Amen. Hvis du kan åpne i Lukas kapittel 9, vers 1. Så kan vi lese litt sammen. Der står det så mye som... Så kalte han sammen de 12 disiplene sine, og han ga dem makt. Han ga dem makt, delegert makt, og autoritet. Han ga dem makt og autoritet over alle demoner. Over alle demoner. Vi sier det sammen. Og han ga dem makt og autoritet over alle demoner. Det er alle det, sant? Over alle demoner. Og til å helbrede sykdommer. Og han sendte dem ut for å forkynne Guds rike og helbrede de syke. Så det står at han ga sine 12 disipler og apostler, han ga dem makt og autoritet. Han delegerte makt og autoritet til dem. Og hvorfor kan han gjøre det? Det står i Matteus 28. Sier Jesus, meg, sier han, er gitt, delegert, meg er gitt all makt i himmel og på jord. All makt, sier han, er gitt til meg. Gå derfor ut. Hvorfor ber han da? Han sier, all makt er gitt til ham. All makt tilhører Jesus. Og her delegerer han denne makten videre. Og sier at han gir dem makt og autoritet over alle demoner, alle urene ånder. Og hvis vi går til Matteus 10:7, står det litt mer om samme sak. Så står det, og når dere går av sted, skal dere forkynne og si himmelens rike er kommet nær. Helbred de syke. Det er en befaling, han sier helbred de syke. Rens spedalske. Det er en befaling, han sier gå rens spedalske. Vekk opp døde, sier han. Driv ut demoner. Så han befaler dem. Han først så delegerer han makt til dem. Og så sier han at de skal drive ut onde ånder. Driv ut onde ånder, sier han. Det er en befaling. Ja, men det gjelder ikke meg, sier du. Og det, jeg tenker at det er så mange jeg treffer, sier han, ja, men det gjelder ikke meg. Det er så mange som overhovedet ikke praktiserer det. Overhovedet, noen har aldri gjort det. Det er mange som ikke har gjort det den siste uken. Men vet du hva? Det er et normalt kristent liv. Hvis du ser i evangelien, så er 30% av Jesus, cirka 30% av Jesu nedskrevne tjeneste, det dreier seg om å kaste ut onde ånder. Så vi får ikke ta oss og si at, vi får ikke bare kaste bort det. Nei, men det er ikke så viktig. 30% av Jesu nedskrevne tjeneste dreier seg om å kaste og drive ut onde ånder. Det var noe Jesus gjorde mye av. Det var en del av Jesu tjeneste. Det står han som gikk rundt og gjorde godt, og helbredet alle den som var underkuet av djevelen, fordi Gud var med han. Fordi Gud var med han, så satte han folk fri. Herrens ånd er over meg, sier Jesus. Hvorfor det? For å sitte fanger i frihet. Sette fanger i frihet. Jesus, han satte folk fri. Og hvis vi går til Markus kapittel 16, så kan vi se. Så står det, og han sa til dem, gå ut i all verden og forkynne evangeliet for hele skapningen. Den som tror eller blir døpt skal bli frelst.
og den som ikke tror skal bli fordømt. Og så står det, disse tegn skal følge den som tror. Disse tegn skal følge den som tror. I mitt navn, i Jesu navn, skal de drive ut demoner. Om du tror, om du er en troende, så skal disse tegn følge deg. Du skal drive ut onde ånder. Djevelen er ikke særlig glad for denne undervisningen. Han vil helst få folk til at de tror at han ikke finnes engang. Han har klart det ganske bra også, må jeg si. Folk blir vettskremte, altså. Jeg har merket i menigheter, når du ber for folk og begynner å kaste og befaler dæmoner å forsvinne, så er det bare sånn, folk ser ikke forskrekket ut, dæmoner liksom. Mener du at det er noen dæmoner her? Og det er jo ikke meningen heller, det er jo ikke bibelsk heller å drive og skulle kaste ut dæmoner av kristne. Sant? Men fordi hvis vi ikke lever det livet vi er kalt til å leve, så får djevelen tak. Det er jo ikke meningen. Men sånn skjer. Og jeg har opplevd selv, og når jeg har søkt Gud, ikke først som andre har bedt for meg eller kastet ut ting, så merker jeg at jeg har blitt fri fra en hel rekke med ting. Og jeg ante ikke at jeg trengte befrielse fra så mye rart. Men jeg merker at jo mer Guds kraft kommer på mitt liv, jo nærmere og mer jeg får kjenne han, jo mer jeg kommer ut i det kall og det livet Gud har for meg, jo friere blir jeg. Og det er sånn at det var en fyr som han klagde sånn over rotter i huset sitt. Og han prøvde å få kvitt disse rottene, men han klarte det ikke. Og så kom en som kom på besøk til ham og sier, du har jo huset ditt fullt av søppel, sier han. Og så sa han, få ut skiten, vet du. Vask huset ditt. Så gjorde han det, så han kastet ut, renset huset sitt, det var et fysisk hus, et vanlig hus. Han renset huset sitt for alt søppel og vasket det ned. Vet du hva, rottene forsvant. De bare forsvant, de hadde ikke noe mer å leve av. Jeg husker jeg hadde en drøm en gang. Jeg ser meg selv stå oppe i en haug med skit, det er lenge siden. Så står jeg der, og så rundt meg så bare kretset det masse onde ånder. Og så bare, så sier jeg, Jesus har miskunn med meg. Ingenting skjedde. Jesus har miskunn med meg. Jeg tenkte det skulle skje, men ingenting skjedde. Og så bestemte jeg meg i drømmen, så bare gikk jeg ned ut av denne haven med skit, oppover en sånn gressslett, og til min store forundring i drømmen, så følte ikke dæmonen etter meg. De holdt seg der skiten var. Når jeg våkna, så begynte jeg å søke Gud, og si, Gud, er det noe i mitt liv som jeg trenger å vende om ifra, som gir djevelen feste i mitt liv? Så viste Gud meg det, så ventet jeg meg om fra det. Gikk ut av det i tro. Jeg tok imot den friheten som Gud hadde kjøpt til meg. Jesus har kjøpt til meg og der på korset. Ventet jeg om i tro. Jeg tok det i tro. Plutselig merket jeg hvordan alle disse angrepene bare forsvinner, slipper taket. Djevelen fikk ikke noe tak på meg lenger. Jeg merket at når jeg talte til onde ånder, så begynte de å høre. Jesu navn. Disse tegn skal følge den som tror. I mitt navn skal dere drive ut onde ånder. Kaste ut onde ånder. Djevelen skal være under våre føtter. Under våre føtter. Han er ikke ment til å være i folk, i kristne. Men hvis vi ikke lever det livet som vi er kalt til, det Gud har gitt oss, så får djevelen åpninger i vårt liv der han kan påvirke oss. Sier ikke at du er besatt eller blir besatt. For det kan ikke en kristen være. Den hellige ånd deler ikke plass med en ond ånd. Gud bor i deg som tror. Gud bor i din ånd. Men djevelen kan komme og få innflytelse på våre liv. Gjennom dører som vi åpner gjennom synd. Men jeg bare, det står i Jakob 4:7, så står det, vær Gud undergitt, men stå djevelen imot, så skal han fly fra dere. Så nummer en, vær Gud undergitt. Vi ydmyker oss for Gud, for Guds ord gir Guds ord rett. Vi lar han være herre i vårt liv. Det er nummer en. Og så står det nummer to, men stå djevelen imot. I Matteus 4 så står det om
Jesus, han står djevelen imot i ørkenen. Og så taler han, når djevelen kommer og frister han, så står han imot. Hvordan da? Med Guds ord, med vitnesbyrde. I åpenbaringen så står det at vi har overvinnet anklageren ved Guds ord, ved vitnesbyrde, og det ord som de vitnet. De har overvunnet han i kraft av lammets blod og det ord de vitnet. Guds ord er det vi skal bruke å stå djevelen imot. Guds ord skal vi bruke til å stå djevelen imot. Anklageren, vi står han imot. I lammets blod. Og det ordet vitner i Jesu navn. Gud kan. Gud er villig. Vær Gud undergitt. Stå djevelen imot. Så skal han fly fra oss, ikke spasere. Han skal fly. Disse tegn skal følge den som tror. Vi skal drive ut onde ånder. Delegert makt og autoritet. Gud, han vil delegere makt og autoritet til deg her nå. Ta imot Jesus og strekk ut dine hånder og ta imot makt og autoritet til å drive ut onde ånder. La oss ydmyke oss framfor Gud akkurat nå. La oss stå djevelen imot i Jesu navn. Amen. Vi står han imot. Satan, vi står deg imot i kraft av lammets blod. Guds ord sier at du skal fly fra oss når vi er Gud inne i undergitt. Så ydmyker oss framfor Gud i Jesu navn. Gud, vi gjør deg til Herre i vårt liv. Og Satan, vi står deg imot. Gå i Jesu navn! Gå i Jesu navn! Amen. I Lukas 10, 17 kan vi gå til. Vi kan gå til Lukas 10, 17. Skal vi se. Der står det så mye sånn. De 70. Nå er det ikke bare 70 som er delegert, nei, bare 12 som er delegert makt til. Nå har han tatt 70 til. Jeg bare tenker meg for en gjeng. Først så velger han 12 liksom, som bare gjør så mye, surrer til så mye. Av folk som liksom, ja, du vet jo, du har lest i evangelien, så ser du mye rart. De tenkte og fant på. Tenkte for styr med å ha 12 sånne. Og så kommer han, tar 70 til og delegerer sin makt og autoritet. Og sender dem ut. Han gir dem frihet. Han sender dem ut og sier, gå ut og forkynn. Han tar skrøpelige mennesker som deg og meg. Da er det sjans for at det kan dukke opp en Judas av og til også. Men det er prisen for å få 11 stykker som går ut og forandrer verden. Gud, han delegerer makt og autoritet til deg i kveld til å drive ut onde ånder. Ydmyk deg framfor Gud. Stå djevelen imot. Han skal fare fra deg. I kraft av lammets blod og det ordet vi vitner, så seirer vi over anklageren. Her står det i kapittel Lukas 10, 17. De 70 ventet så med stor med glede tilbake og sa. Her altså etter de har vært sendt ut, og så kommer de tilbake og forvitner om hva de har opplevd. Herre, sier de, til og med demonene er oss underlagt i ditt navn. Demonene var dem underlagt. Det var deres erfaring. Og han sa til dem, jeg så Satan falle ned fra himmelen som et lyn. Se, jeg sier dere. Nei, det står det ikke faktisk. Se, jeg gir dere makt. Jeg gir dere makt. Og jeg tror i kveld så sier han til deg, jeg gir deg makt. Jeg gir deg makt. Ta imot makt i Jesu navn. Jeg gir dere makt til å trampe på slanger og skorpioner. Og så står det, og over all den makt fienden har. Et annet oversett så står det, og alt fiendens velde. Jeg gir dere makt til å trampe på slanger og skorpioner, og over all den makt fienden har. Og ingenting skal skade dere
på noen måte. Amen. Amen. Si amen. Gud vil gi deg makt over alt fiendens velde. Alt. Alt fiendens velde. Og ingenting skal skade oss på noen som helst måte. Amen. Og så sier Jesus, men gled dere ikke over dette at åndene er dere underlagt. En annen oversett står det, men gled dere ikke så mye over at åndene er dere underlagt. Da kan vi i hvert fall glede oss litt da. Det er bra. Gled dere ikke så mye over dette at åndene er dere underlagt, men gled dere heller over at deres navn er skrevet opp i himmelen. Det er det som er viktigst. Når vi påkaller Herren Jesu navn, når vi påkaller Herrens navn, så står det at vi skal bli frelst. Det står at det, hver den som tror på han får syndenes forlatelse ved hans navn. Ved hans navn så får vi ved troen på han syndenes forlatelse. Og våre navn blir skrevet opp i himmelen. Det skal vi glede oss over. Amen. Men samtidig så gir han oss makt over onde ånder til å drive dem ut. Markus 17 kan vi gå til. Markus 17. Skal vi se. Nei, 9:17 var det jeg tenkte på. Da svarte en i flokken og sa, «Mester, jeg tok med min sønn til deg. Jeg tok med min sønn til deg. Han har en stum ånd, og hvor som helst den griper fatt i han, kaster han ned, han fråder om munnen, skjærer tenner og blir helt stiv. Derfor spurte jeg disiplene dine om de kunne drive den ut, men de klarte det ikke. Han svarte ham og sa, «Du vantro slekt, hvor lenge skal jeg være hos dere?» Hvor lenge skal jeg bære over med dere? Før ham til meg. Da førte de gutten til ham. Ja, og så står det da, ånden så han ren straks i ham, falt i jorden og veltet ham, han frådet om munnen, så spurte Jesus, hans far, hvor lenge han hatt det slikt, og han sa, fra barndommen. Og ofte har den kastet ham både i ild og vann for å ødelegge ham. Hvis du makter å gjøre noe, så har barmhjertighet med oss og hjelp oss. Han sa, hvis du kan tro, alt er mulig for den som tror. Da står det videre, så står det barnets far satte seg straks i å rope og sa med tårer, Herre, jeg tror, hjelp min vantro. Og Jesus så at folket kom løpende, samlet seg, refset han urene ånden og sa til ham, du døve og stumme ånd, jeg befaler deg, far ut av ham, og kom ikke mer inn i ham. Så han taler til ånden og sier, du døve og stumme, og noen ganger så kan vi se at Jesus, han har ikke tid til å gå gjennom dem, noen så befaler han bare ånden å gå. Andre steder så ser vi at han identifiserer ånden. Noen ganger så sier han, prøver han å finne ut hvem denne ånden er, han vet det, man sier, hvem er du? Han får den til å gi seg til kjenne hvem denne ånden er. Og så tar han autoritet, og så taler han, bruker han navnet på ånd, du døve og stumme ånd her, par ut av han, og kom ikke mer inn i han. Og jeg merker av og til, og så opplevde jeg at jeg skulle kaste ut en demon, så har jeg ikke fått fullt grep om det, og så jeg så, hvem er du? Si meg hvem du er. Og så har jeg opplevd at demoner har talt gjennom mennesker, ofte skiftet dialekt, og både det ene og det andre. Og så begynner å si at jeg er en mørkets ånd, jeg er en hat, jeg er hat, så var det en som sa en gang. Ånden begynte å si, jeg er hat, og begynte å kalle seg, den ene sa at jeg er selvmordsånd, og forskjellige ting. Og så fikk jeg ta den navnet, bruke den navnet på den, og si, du mørkets ånd, du satans ånd, du urene ånd, eller du døve og stumme ånd, du hatets ånd, gå i Jesu navn! Men så ofte så holder det bare å si at du har hans makt, uten å vite hvem det er. Gå i Jesu navn! Amen. Hvis vi går litt lenger ned, så står det at disiplene spurte, hvorfor kunne ikke vi, klarte ikke vi å drive ut den? Da må vi ta med at de drev ut alle åndsmakter de kom i nærheten av.
som de prøvde på, men det var en de ikke klarte. Og da sier Jesus til, i forbindelse med, så sier han, tør han til meg. Om du opplever en situasjon du ikke klarer å takle, så er svaret, tør han til meg, sier Jesus. Tør mennesker til Jesus, det er viktigst. Pek på Jesus, lær dem å kjenne Jesus, og så vil Jesus hjelpe dem. Jesus vil sette dem fri. Amen. Sier Jesus, dette slaget kan bare drives ut med bønn og faste. Hva er bønn og faste først og fremst? Jo, det er fellesskap med Jesus. Når du er sammen med Jesus, bruker tid med han, så vil du få grep over disse ånde og åndene. De vil høre på deg. Du vil få makt, autoritet, og så kan du si, gå i Jesu navn! Amen. Vær Gud unngitt, stå djevelen imot, så skal han fly fra dere. Far, vi ber for den salveduken og de salvedukene i Jesu navn. Du skal komme med din ild her i Jesu navn. Far, vi taler til enhver sykdom, enhver satans makt. Gå i Jesu navn! Urene ånder, døvstumme ånder, forvirring og løgn, alt det som er nevnt her, alt som plager Guds folk. Gå i Jesu navn! Kjenner en som har smerte under her? Gud gjør deg frisk i Jesu navn. En som plages med migrene, Gud gjør deg frisk. Øynene blir friske i Jesu navn. Kreft forsvinner i Jesu navn. Magesmerter, gå i Jesu navn. Bronkitt, forsvinn. Øyekatarr, gå. Tarmproblemer, gå i Jesu navn. Vi befaler enhver sykdom, enhver djevelsk åndsmakt, gå i Jesu navn. Påkaller ditt blod, Jesus. Ta for legedom, ta for helse, ta for frihet i ditt navn. Ta for at ingenting er umulig for deg, Jesus. Vi løser ut Guds kraft. Jesus, ta imot kraft til helse. Ta imot kraft, utrustning, makt og autoritet over urene ånder i Jesu navn. Løser ut Guds ild i Jesu navn. Amen. Takk, Jesus, for at du gjør alle ting mulig. Far, vi ber at når disse bønnsalvedukene blir lagt på syke, eller kommer i nærheten eller inn i et hus, så skal dæmoner vike, bøye kne og gå i Jesu navn. Amen. Du som ikke kjenner Jesus, evangeliet er så enkelt sånn at Jesus, han døde for dine synder. Han sto opp igjen etter 3 dager. Gud, Fader, han vekta han opp igjen. Han betalte vår synd på korset. Han tok på seg all vår smerte, vår lidelse. Guds sønn, verdens frelser, døde for deg og for meg. Han betalte prisen. Han hang der på korset blødende for å bevise sin kjærlighet til deg. Fordi han elsker deg, og for han ønsker samfunn med deg. Han ønsker at du skal invitere han inn i ditt liv akkurat nå. Så dersom ikke du kjenner Jesus, ønsker han å bli herre i ditt liv. Og da kan du få lov å be denne bønnen her sammen med meg. Og da vil Gud, han sletter ut all din synd, uansett hva gærent du har gjort. For vi har alle syndet, står det. Og syndens lønn er døden, men Guds nådegave er evig liv i Kristus Jesus. Så jeg vil at du som ikke kjenner Jesus, du skal be denne bønnen sammen med meg. Be den. Jeg tar autoritet over enhver åndsmakt, enhver tanke som hindrer folk i å be og henge seg på den bønnen i Jesu navn. Gå i Jesu navn. Amen. For jeg ber om fullstendig helse til enhver som trenger det i Jesu navn, mens jeg ber om. Og så ber du sammen med meg. Jesu blod renser fra all synd. Jesu blod setter fri. Jesu blod er alt vi trenger. Be sammen med Jesus. Si Jesus. Vi henger oss på alle sammen. Jesus, du er Guds sønn. Du døde for mine synder. Du står opp igjen. Jesus, jeg gjør deg til Herre i mitt liv. Mitt liv, resten av mitt liv, Jesus, det tilhører deg. Rens meg i ditt blod. Jeg bekjenner mine synder. Tilgi meg. Kom med din hellige ånd og fyll meg. Frels meg. Og led meg og hjelp meg å leve med deg. Amen. Vi er på slutten av programmet. Takk for at du har vært med oss. Gud velsigne deg og gjør deg fullstendig, hel, frisk og gi deg et seirende liv. På gjensyn. Amen.